For meg henger resultater og trivsel sammen. Når jeg er trygg på mitt eget utstyr, egne ferdigheter og mine forberedelser, har jeg det mye bedre. Da vet jeg at jeg kan prestere. Det samme er viktig for meg når jeg er på sjøen. Jeg liker å stille forberedt og være trygg på vannet. Med askeladden stoler jeg på båten, og da er resten opp til meg selv. Akkurat sånn jeg liker det.